I mitt forskningsprosjekt vil jeg forbinde språket med identitet, og da ønsker jeg å forske på hvordan elevers identiteter kommer til uttrykk ved bruken av sine flerspråklige ferdigheter i skriving. Faget mitt består av en skole med nyankomne elever, og med dette masterprosjektet ønsker jeg å finne ut av hvordan identitet, bakgrunn og tidligere personlige erfaringer påvirker språket i tekstene. Andelen elever med arabisk som morsmål i skolen øker, og derfor er det et behov for forskning på dette feltet. Jeg håper jeg kan finne ut av hvordan skolene legger til rette for inkludering av tospråklige elever, samtidig se om det finnes en ideell undervisningsmetode. Jeg ønsker med denne masteroppgaven å hjelpe lærere til å tilpasse norskundervisningen for tospråklige elever.